Hei Nina, det er Christian i en ledd nede i Pinkdots. Jeg sa her en t-skjorte med bilde av Franz Kafka og Sigmund Freud. Det er Richard Barbier i 1985. 1985, så er juling på Blakstad. Det er sånn der ralla gærliger og sånt. Hater folk som kommer på julen. Så jeg skriver at jeg klarer å ta barber i huset sitt og headbutte det. Jeg hadde en nikkedokke, liksom sånn der store corporation skal lage skallemann. Det er kreft. Eller etter at i neste liv, hvis vi kommer bare til himmel, vi blir bare engler. Du er pen, du. Skal vi ha sex? Jeg pikker med det. Jeg omskåret, så jeg leker jøde i dag. Jeg har skåret av en ny skår. Jeg begynner å få skjegg og så skal jeg leke jøde. Vi er skjeggelig rabbinegutt. Det er ingen som vil ha meg. American man, New York man, pizza. Corona, oh no, rabbi. Starbucks coffee, American boy. Goodbye. Ha det bra, Nina. Elveblest er over. Nå har jeg fått skjegg og skjulet det er kineser. Nå, Nina, hvis jeg er på date og bare spiller singler, vinylsingler, så kan vi begynne med å lokke du med Litmus, LSD-trip, Godbomb, hva har skjedd borte i Kina, noe sånt LSD. Da er reaktoren smelta. Da er jeg altså Voice of a Generation, som jeg fikk av kompisen min Ruben på Nesåsen. Og det er punkeroppgjøret, eller politioppgjøret med The Blue Jackets, blåjakkene, Run to the Hills. Og da bor jeg altså oppe i The Hills, oppe i Bjerkeås. Og da har vi Billy Idol, 100 Punks, Generation X, LA Woman. Den er bra, med The Doors. Det er meg. Altså jeg og Ruben er sånn dansig-fads, og så har jeg jakke med The Cult. Og da er det Monster Magnet, Bavarian Death Trolls bootleg. Og Bayern er Bayern, og de spiser chocolate cake. Og jeg bor i skogen. Death Trolls gjør det. Jeg og Ruben liker TSOL, det er en single. En ting til, så har jeg gått på college og vært college radio loser i New Jersey. Og det er college radio loser med The Meat Man. Spiser du kjøtt? Liker du kjøtt? Driver du med yoga? Og kan fordøye kjøtt? Er sånn at en slange og den spiser kjøtt? Så er vi alle slangemennesker da. Ja, skal vi danse litt? Her spiser vi kjøtt. Some like it cold. Det er Jeffrey Dahmer. Han liker kaldt kjøtt, men han ble drept i fengsel. Og på visse sykehus så dør folk, altså det er vanlig å dø på sykehus, så skal jeg dø på gata, så er jeg født i skogen. Jeg løper og ser noen troll i India, eller etter han, ber til Allah å komme til atomreaktoren i Iran. For da får jeg spise kebab hver dag, og det ikke være full og gal og bli viking. Ha det bra, og vi går på date, håper jeg. Kommer jeg til Lier, for der er frelsen min, da er vi frelst, da kan vi danse med Jesus. Ha det bra. Jeg ønsker deg ikke noe godt, Odd-Arild. Jeg håper du dør en forferdelig, grusom død aldri. Jeg vil aldri se deg igjen. Fordi jeg er ikke din bror. Jeg vet ikke hvem du er. Du kan forsvinne herfra. Du er bare en demon. Du må bort. Der vil jeg ikke ha i familien, Odd-Arild. Jeg spytter på din grav. Jeg vil aldri besøke alle hvite om veifamilien, for de skal aldri høre om. Og du hører ikke om meg og dritten min og mine. Det er tegnet og skrevet. Det får du aldri arve noen ting og aldri vite noe. For du er ikke velkommen i Bjerkås, og jeg heller ikke det. Men mine fiender, sånn som deg, min evige fiende, så møtes vi aldri. Eller hvis vi møter, så blir det slåsskap, og da skal du få juling av dem. Som sagt, Odd-Arild, der vi ikke har familien, og der du får ingen tegneserie, og det er bare dritt, ikke sant? Så får du ikke noe dritt av meg. Da kan du drite i musikken min, og drite i min kultur og mine ting. Det får du ikke ta del i, og jeg har mitt liv, og du er bare en ukjent bonde, og der vi ikke har familien. Ukjente folk, jeg kan snakke med. Fordi jeg har vært kjendis og blitt ødelagt av bønder, da driter jeg i ukjente bønder, og ukjente vitenskapsfolk, og ukjente leger. Leger jeg ikke har familien. Ha det bra.